Ja, god morgen. Det er onsdag. Klokka mi er sikkert 10, sånn cirka i hvert fall. Og jeg har funnet meg en rolig plass mens jeg venter på at du kobler deg på. For noen er det tidlig siden det er ferie, og for andre er det langt ut på dagen, men jeg er nå her da. Så jeg bare venter på at du skal koble deg på. Der kommer det første ansiktet. God morgen, Hege. Og Marianne ser jeg, og flere av dere. Jeg har funnet meg et sted, det var egentlig meldt østpøs regnvær i dag, men så ble det oppholdsvær, så jeg tenkte, da må jeg passe på å gå ut. Det, komme seg ut av døra og ta til seg av naturens perler, er det ikke sånn det er? Hvis du lurer på hvor jeg er hen, du som er lokalt kjent, så er jeg på noe som heter Vassåstranda, og nå er det stille og rolig. Det er, jeg har ikke tenkt å bade. Det var ikke det som var planen i hvert fall. Et og annet regndrøp, men vi satser på at det går bra. Hvis skura skulle bli for ille, så får jeg hele avslutte tidlig. Både sol og regn er koselig. Det er i hvert fall en nydelig, nydelig, nydelig dag i dag. Og jeg ser dere kobler det på den ene etter den andre. Kjempekoselig å se ansiktene som popper inn her, at dere følger med. Sist søndag så var jeg i den lille dyrehagen med barnebarnet mitt, og da tenkte jeg da visse prioriteringer bør prioriteres. Så det er sånn, jeg er liksom ikke om å gjøre, og jeg vet at dere der ute, dere har det utrolig bra. Dere må ikke se på disse sendingene, men dere gjør det forhåpentligvis fordi dere har lyst, og deler dem fordi dere har lyst, og så videre sånn. Så det var litt sånn småprat, jeg ser den ene etter den andre komme på. Jeg har jo for så vidt egentlig ferie, men samtidig så er det når man går med Gud, så har man ikke ferie. Man er liksom egentlig på allikevel. Det er vel litt sånn det er, men ting er annerledes. Passer på å si det, at for dere som er interessert i det, som er i nærheten av Nord eller Finnmark, så er det allerede neste helg, så skal vi ha en konferanse der oppe i Korsfjorden. Og fra fredag til søndag, og det tror jeg blir utrolig bra. Så vi er i gang. Det er liksom ikke noe som stopper her. Det er jo noen konferanser og ting og tank som er lagt ned. Og også oppe i Finnmark, men vi legger ikke ned, vet du. Og det er gode grunner til det da. Det er jo ikke noe sånn, for det er ganske mye maskineri som skal til når større konferanser skal settes i gang. Så, men vi kommer en tur til Korsfjorden. Det er ikke så langt unna Alta, og det er ikke så vanskelig å fly opp til Alta og komme seg derifra, men du må jo selvfølgelig kanskje avtale med noen hvis ikke du er lokalt kjent. Det var reklamen. Nå skal jeg snakke om det jeg tenkte å snakke om. Håper og at ikke regnet tar det er et og annet drøpp her, men det tåler vi. Ok, jeg har lyst til å snakke om et par mennesker i Bibelen egentlig som jeg vet ikke helt om du, kanskje du som er kjent i boka, du vet nøyaktig hvem jeg snakker om. Du som ikke er fullt så kjent, du lurer på hvem i all verdens land er dette. Og kan du si, jeg har jo spurt om forslag om hvem jeg skal snakke om, og da er det veldig mange sånn, liksom, om disse vanlige, såkalt kjente disiplene og så videre. Og det er jo koselig, men det er jo litt spennende med disse menneskene som vi ikke kanskje legger merke til da. Og i Lukas kapittel 22, tror jeg det er, så står det om da Jesus ble tatt til fange i Getsemane. Og jeg skal se om jeg greier å få sagt noe fornuftig rundt omkring det. Jeg er en sånn som, jeg var akkurat på Jørn Strand-møte her, og han og kona de snakket om dette med å lese Bibelen sakte. Og jeg er en sånn en. Jeg gomler på ord, jeg gomler på liksom, jeg er på skattejakt da, når jeg leser i Bibelen, og jeg vet at det alltid er et eller annet der som jeg enda ikke har sett, enda ikke har forstått, enda ikke har hørt. Så blir det sånn at jeg alltid liksom graver litt da. Oi, sånn. Og kan du si, hvis vi går inn i historien da, så er det jo det at Jesus, han er jo da i Getsemane i hagen, og han har akkurat hatt denne her voldsomme kampen hvor han gir fra seg viljen sin til Gud. Når han sier altså ikke min vilje, men din. Det har vært så enorme påkjenninger for kroppen hans at han har svettet blod. Og han måtte kjempe denne kampen helt alene.
Og det ganske dramatisk. Det er i nattetimene, og de som han regnet med, trodde han kunne regne med, de sov. Og han ville jo at de skulle våke med han, og han hadde vært igjennom en ganske beinhard bønnekamp. Jesus hadde hatt mange netter hvor han har vært oppe i fjellene rundt og snakket med faren sin og bedt og forberedt seg, men akkurat denne natten her var annerledes, for han skulle forberedes fordi at han skulle dø, han skulle korsfestes. Så liksom hele scenariet, hele settingen, hele dette med at han er der i hagen, og disiplene hans, de som sagt, de sov. Og så kommer han tilbake, ikke sant, og så snakker han med dem, og så plutselig så er det et oppstyr. Altså det er et kjempeoppstyr, og så på en måte kan du tenke deg hvordan det er det er mørkt, det er kanskje de har fakler, de har ting til lys, og det kommer da en del mennesker for å finne Jesus. Og i spissen av dem så har vi da Judas, han som forrådte Jesus. Han går i spissen, han leder han, han vet akkurat hvor Jesus pleide å være sammen med disiplene sine. Han visste akkurat hvor han skulle finne Jesus. Og han går bort til Jesus, og så står det at han kysser han. Og så forråder han han med et kyss. For han hadde sagt til de andre at han som jeg kysser, han er det. Og der er scenen rundt det hele. Og det blir jo et styr, det blir jo ganske voldsomt, fordi at de søker jo Jesus, ikke sant? Og når Jesus svarer at det er meg, så er det så utrolig kraft i det, at det står jo det at de falt over ende. Kan tenke deg for et syn. Plutselig så røyser soldater og hele mobben, de bare røyser over de store, sterke menn, og folk som har vært ute en vinternatt før, de bare Jesus sier at ja, det er meg. Så er det så mye kraft at de ramler over ende. Og jeg ser for meg hvordan de forsøker å forvirre og stable seg på beina, og liksom, hva skjedde? Liksom, de kunne jo ikke forklare det. Sikkert litt flaut, sikkert litt pinlig. Men sammen med disse her, så er jo da også yppersteprestens tjener. Og yppersteprestens tjener, han het Malkus. M-A-L-K-U-S. Ikke Markus, men Malkus. Og noe, altså yppersteprestens tjener, altså det står også, kan du si Dolos, tror jeg det står. Og det han var egentlig yppersteprestens slave. Og han som var yppersteprest på den tida, det var jo Kaifas. Og Kaifas, det er noe du kan studere på egen hånd. Men yppersteprestens oppgave, det var jo, han var jo på en måte den største religiøse leder, men han var også da, han hadde fingrene med mye annet, også politisk og diverse. Og han hadde jo da folk som løp ærende for han og gjorde ting for han. Og her har vi da Malkus. Det kan hende at Malkus var en av presteskapet som var i lære, eller han kan ha vært en slave som rett og slett ikke hadde noe valg. Han hadde i hvert fall fått oppdraget å arrestere Jesus, og stå i lederskap for dette her, og se til å få ført Jesus tilbake til Kaifas, hente Jesus, og Kaifas hadde ikke gode hensikter. Kaifas, han ønsket å få Jesus drept. Og Malkus hadde fått det lite ærefulle oppdraget å lede mobben for å hente Jesus. Malkus, han vi vet jo ikke så veldig mye om han, sånn egentlig. Men, og vi vet jo ikke egentlig hva slags tanker han hadde om Jesus. Hadde han noe valg? Hadde han egentlig noe, hvis han var en slave, hvis han var en tjener, hadde han egentlig noe valg når ypperstepresten ga beskjed om at nå må du hente Jesus til meg, og ta med deg soldater, ta med deg mobben, ta med deg alle sterke mennesker for å ta Jesus til fange. Jesus hadde vært en fredelig mann, han hadde ikke, ja, det var selvfølgelig da han raserte tempelet den ene gangen, men utover det så var ikke Jesus noe voldsom mann. Men gutta han hadde med seg var jo ikke noe pingler. Og vi vet jo om tordensønnene, om Johannes og broren hans Jakob, som ble kalt for tordensønnene. Det var kanskje en grunn til det. Og så var vi Peter da, som ja, var ganske impulsiv. Og mange av de andre hadde jo, var jo garva både fiskere og til og med tollere, og det var jo
det var jo mennesker som ikke på en måte var alle sammen var ikke helt mors beste barn. Så det kan jo hende de tenkte at ja, jo, kanskje Jesus er fredelig, men de gutta han har med seg, de bør vi passe oss for. Kan hende, rett og slett. Så Malkus, han står jo der tydeligvis i front, og det blir jo et håndgemeng, det blir jo et spektakel, det er sikkert høye stemmer, det er mye tumulter. Og midt i dette her, så kommer jo da Peter, og så kapper han av øret, står det. At han kapper av øret til yppersteprestens tjener. Og det er kanskje litt sånn forskjellige oversettelser på det, men det står det at på en måte, de sier at Peter tok et sverd og hogg øret av ham. Altså uten at jeg skal på en måte være så veldig påståelig, så tenker jeg det at hvis Peter, sterke, svære Peter, hadde hatt et skikkelig sverd, altså du har korte sverd og lange sverd kanskje, men hvis han hadde tatt et sverd for å hogge av øret på en person, så tror jeg det var nok ikke bare øret som hadde gått med i den. For du kan tenke deg, ikke sant, med øret sånn, hvis du skal kappe av øret, det er en voldsom kraft, du svinger da, hvis det er et sverd, da svinger sverdet og kapper av øret, og da treffer du selvfølgelig skuldra, og det er en såpass kraft, det er ikke sånn at det bare plutselig så stopper det her, det ville jo ha høgd seg inn i skuldra hans overalt, så jeg tror kanskje det er litt mer her enn det vi egentlig forstår, og det er sånn, Peter var ikke en liten pingle, altså han kunne fint ha rett og slett kappet av mannen, både øret og skuldra og alt sammen. Men det står nå det at det var øret som var skadet. Og kappet av øret, skadet øret, lemlestet øret, hva enn du enn sier, så var det øret som det står. Og dette må jo ha blødd noe aldeles forferdelig. Det må jo ha vært... Altså, kan du si, jeg kan huske en gang som... mamma pleide å klippe håret mitt når jeg var liten. Og så, jeg husker en gang, så, ja, jeg vet ikke hva som skjedde, men ting skjer, ikke sant? Så plutselig så fikk jeg klippet i øreflippen min med denne saksa, og det blødde. Og det blødde, og det fikk ikke til å slutte å blødde, det blødde og blødde, det blør altså så mye ifra det øret. Altså det var sånn, det var nesten, altså det var, jeg husker så godt egentlig hvor, nesten dramatisk. Det var jo ikke det at du klippte et sånt kjempesvært hakk i øret mitt, men det var ikke så mye, men du verden, så mye blod. Og hva tenker jeg da, når Peter kapper av øret, eller altså skader øret, maltrakterer øret til Malkus, så må det ha vært en blodig... Og jeg tenker i tumultene, hvor mange var det som så det? Hvor mange var det som la merke til det? Og så tenk på liksom når han da, ikke sant, antageligvis blod i handa og bare, hva skjer? Det er klart, det gjør vondt, og det er ganske dramatisk. Og Jesus, han sier jo da ganske klart at, vet du hva, det her er ikke måten å gjøre det på. Peter, nå må du fjerne våpenet ditt. Det er ikke sånn vi gjør det. Vi svarer ikke vold med vold. Og det er jo noe med det at dette måtte skje. Og der var jo Peter en sånn skikkelig tøffing da. Skal vi se, her kommer insektene, vet du. Der er ute i naturen. Bare for å si det sånn, altså min tanke er det at i og med at Peter var fisker, så hadde han garantert en ganske bra fiskekniv med seg. Kanskje du har flere input på det, men det er egentlig ikke vesentlig. Men vesentlig er det at her har vi en mann med, altså Malkus, denne tjeneren, som er ute i æren, han er ute i et æren til å ta Jesus, han er ute, fått i oppdrag fra ypperste presten, eller øverste presten om du vil, til å se og få tatt den, nå har vi tenkt å drepe den. Og det Jesus da gjør, der har jeg bare lyst til å stoppe pittelitt, fordi Jesus, han, altså, det er litt forskjellige, prekner på det, det er litt forskjellige oversettelser på det, det er litt forskjellige, sånn. Men han, Jesus, han tar altså handa si, og så noen sier at så setter han øret på plass. Andre sier at han bare helbreda det, betyr det at det vokste ut et øre. Men uansett, så kan du si når Jesus
lägger handen på och rörer vid detta stede, så blir det som om det aldrig har varit en skada där. Och det här sån mitt i alltså att Jesus själv har svettat blod. Mitt i att det är bråk och det är ingen som har goda hensikter, det är inte någon fred, det är inte någon kärlighet, det är inte massa tro, det är inte massa fantastiska härliga, det är inte ett härligt helgonsmöte. Mitt i allt detta här så väljer Jesus och gör ett mirakel. Och så det att tänka på det när man ser det, så tänker man på att det, vet du vad, det var det sista miraklet han gjorde. Den här handen till Jesus som från han var barn, inte sant, uppover, han hade ju gjort allt ifrån att leka och spise och hålla mamma i handen och också upp och vara tenåring, och han hade brukt henne sina som tömmerman, och han hade brukt henne sina till att till det mesta av det man brukar henne till. Så gick han in i tjänsten sin med löfta händer, för att säga det sån, och dessa händerna till Jesus, de rörte vid så många människor. Han löfta människor upp, han hållt runt spedalske. Dessa händerna. Och jag tänker på det att det där i Getsemanehagen, akkurat där, så är Malkus. Malkus hade inte gjort sig förtjänt till det miraklet i det hela tatt. Han hade inte gjort någonting. Han hade inte, han rakk väl inte att be en gång, liksom Jesus, du Davids son, miskunn dig över. Han rakk inte. Han rakk inte att omvända sig en gång. Men allikevel så är det Jesus bryr sig om mitt i storm, mitt i kaos, mitt är det att genupprätta. Det är det att hjälpa och det att beröra till med de som inte förtjänar det då i våra ögon. För att Jesus anser ett människa som så värdefullt. Han upplevde han anerkände Malkus, yppersteprästens tjänare, med en så kärlig handling att det sista, allra sista handen hans gjorde före den blev bindig och han blev fört bort, det var att genupprätta ett människa totalt. Och det är nästan som jag ska tänka mig vart där, eller så, alltså du förstår tanken att det vad tänkte yppersteprästens tjänare då? När han då kände på öret och bara, ja men det var ju nettopp, och nu är det Jesus helbreder mig. Jag skulle tänka att ja, men då vill han väl liksom säga att nej, vet du vad, stopp nu. Detta, vi kan ju inte göra detta här. Han är ju en god man. Han är ju, vi kan inte arrestera han. Alltså det vill ju vara en naturlig respons när du har upplevt ett mirakel. Men då tog de han till fange. Då tog de han till fånga, då bandt de han och så förte de han antagligen med Malkus i spissen till Kaifas, yppersteprästens hus. Och så vet vi ju de flesta av oss vad som skedde vidare, hur han blev förhört och hur han blev spottad och hånad. Jag tänker Malkus var nog till stede. Yppersteprästens tjänare, han var nog till stede. Han hade kanske fortsatt sitt eget blod på handen. Om han hade räckt att vaska sig. Och han visste vad som hade skett. Han visste att han inte hade förtjänat. Kanske han tänkte att nej, kanske liksom, det var bara en dålig dröm. Jag måste ha inbilt med det. Kanske det liksom, han prövde att avskriva det. Men han måste leva resten av sitt liv med märka med ett mirakel. Varje gång han såg sig i ett eller annat spegelbilde och såg på öret sitt. Varje gång han kanske klödde i öret eller ett eller annat sånt, så var det, så blev han minnad på den natta i Getsemane. Den natta då i det sista miraklet Jesus gjorde, det var att helbreda han. Och jag tänker disse ögonblicken som man så fort går glipp av när man bara läser Bibeln som en eller annan
bok, en eller annen tegneseriebok eller et eller annet. Alle disse menneskene som Jesus berørte. Alle disse menneskene som Jesus berørte selv om de ikke fortjente det, selv om de ikke hadde gjort rett, da. Jeg leste videre, fordi at jeg driver og leser gjennom Bibelen, og jeg leste videre at når Jesus blir spikret fast på korset, så sier han, far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Og det står det, hvis man på en måte kikker litt på litt fotnoter da, i noen overskrifter, så står det at han ber denne bønnen igjen og igjen. Igjen og igjen. Ikke sant? De kaster han ned på korstreet, ikke sant? Og så sier han, far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Så tar de hendene hans, og så spikrer de dem for hver eneste, kanskje hver eneste. Det står ikke hvor mange ganger Jesus sa det, kanskje for hvert spikerslag. Far, tilgi dem. For hver eneste en, så var det, far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Tenk at Jesus kunne det. Tenk at Jesus kunne det når folk var kommet for å skade ham, folk var kommet for å ødelegge ham, folk var kommet for å maltraktere ham. Det står, han så ikke ut som et menneske. Og midt i det så er han opptatt av å gjenopprette og tilgi. Å gjenopprette og tilgi. Det er liksom det han gjør. Det er det han er. Og han er den samme. Han har ikke forandret seg. Og det der er for alle. Det hadde vært for, hvis Judas hadde ønsket å ta det imot, han som forrådte han, så hadde han fått det han også. Han hadde fått tilgivelse og gjenopprettelse han også. Hvis Kaifas, ypperstepresten som virkelig sto i ledetog og virkelig var den største initiativtageren for at Jesus skulle bli tatt til fange og måten og alt dette her. Selvfølgelig var dette Guds plan. Det var Guds plan. Og det måtte skje. For hvis ikke dette skjedde, så hadde ikke du og jeg hatt noe mulighet til å komme inn i himmelen. Vi hadde ikke, hvis ikke Jesus hadde blitt korsfestet, så hadde ikke det blitt banet en vei inn i, til Guds hjerte. Jesus måtte dø. Og alle disse menneskene var brikker i denne planen for å sette deg og meg fri ifra djevelen og ifra ondskapen. Malkus hadde også det tilbudet. Vi vet ikke på noe tidspunkt kanskje om han tok imot det, om han forandret seg, om han endret. Om han hadde noe valg, var han fortsatt slave? Var han fortsatt tjeneren til Kaifas? Ble han en troende i skjul? Vi vet ikke det. Vi vet ikke hva som skjer med mennesker. Vi vet ikke, du kan si liksom, for en forferdelig fyr, og han kom der for å ta Jesus, og så videre. Vi vet ikke hvordan det gikk etterpå. Vi vet bare det at, som jeg sier, kanskje han etter hvert fikk barn, barnebarn, jeg vet ikke. Og kanskje han fortalte dem, vet du hva, jeg var med på å hente en mann som skulle korsfestes. Og så skjedde det så at øret mitt ble maltraktert, ble kappa. Og denne mannen som vi hadde tenkt å ta, som vi bandt hendene på etterpå, han brukte hendene sine til å helbrede meg. For et vitnesbyrd. For en historie, for en... Alle disse menneskene som har fått plass i Bibelen, er mennesker som vi kan lære av, som vi kan bli inspirert av, som vi kan kanskje se hvordan er det Jesus behandler de som forfølger ham. Vi sier kanskje det at, ja, men du vet ikke hva den og den har gjort imot meg. Du vet ikke det du... Nei, jeg vet kanskje ikke det. Og det betyr ikke at de skal få lov å fortsette med det. Det er ikke så at, ja, men det er greit, bare fortsett og gjør grusomme ting. Men det betyr at vi har muligheten til å eie vår frihet ved å gjøre det som er rett. Jesus, han så det ene mennesket midt i sine lidelser. Det står senere når Jesus blir ført gjennom, han har blitt torturert, han har blitt forhørt, og så videre. Sånn, så ser vi på Peter som forrådte Jesus, han banna på at han ikke kjente ham. Og ikke lenge før det, så var han jo ganske så ivrig på at han skulle da følge Jesus helt inn i døden. Og midt i det at
Han har akkurat også akkurat det fordi at Jesus han sa det at før hanen galer, så skal du ha fornekta meg tre ganger. Og Peter bare, nei, aldri i verden. Og det var ikke bare Peter, det var de andre også som sa det, det var ikke bare han. Og plutselig så skjer det som Jesus har sagt. Og Peter blir jo helt knust. Det, hva har jeg gjort? Og så står det at når Jesus da, når hanen galer, så blir akkurat da så blir Jesus ført fra det ene stedet til det andre. Og så ser Jesus på han. Midt i det at han selv er opptatt av at han faktisk skal korsfestes, han skal drepes, han skal sone verdens synd, han skal ta all straffa på seg, han er så maltraktert at det finnes ikke liksom, han er spyttet på, han er hånet, han har vært utsatt for de grusomste ting, og enda er ikke lidelsen hans over, for han vet at det er enda mer i vente. Så velger han å snu hodet sitt og møte blikket til Peter. Og jeg tror ikke det fantes fordømmelse i det. Jeg tror gjenopprettelsen av Peter og hans feil startet allerede der. Og det står det at Peter gikk ut og han gråt bittert, og han gråt, og han gråt, og han var. Men tenk å møte blikket til Jesus rett etter at du har gjort noe som du tenkte, det her, jeg skulle jo aldri ha gjort det. Hvorfor i alle dager? Jeg sa jo at jeg ikke skulle gjøre det, og jeg skulle aldri gjøre ting. Jeg skulle følge Jesus, jeg skulle være hans, jeg skulle jo følge deg, Jesus. Jeg sa jo at jeg skulle følge deg inn i døden. Jeg sa jo det at ingenting kunne skille oss. Og så plutselig så sitter jeg her, og så står jeg her, og så er det bare, alt er i kaos. Hva er det som har skjedd? Og midt i det, så ser Jesus på oss. Så er det om å gjøre da, å løfte blikket og møte blikket hans. Det kan hende det kan gjøre vondt. Fordi at i møte med kjærlighet, ubetinget kjærlighet og aksept, midt i vår smerte, så er det liksom litt sånn, nesten sånn, igjen tilbake, jeg vet ikke hvorfor jeg går liksom tilbake, men jeg kan huske det at når jeg hadde svære skrubbsår da jeg var barn, så tok mamma noe sånn der, hva var det het for noe? Hun tok noe sånn i såret, sånn som svei så grusomt. Det var så vondt. Jeg har helt glemt hva det heter. Du sitter sikkert der og sier, det heter det, Solfrid. Ja da. Men, og det tok av for å rense såret. Noen ganger så gjør det vondt å rense et sår, men det må til. For hvis du ikke renser det såret, hvis ikke det får lov til å bli berørt, selv om det gjør vondt, så vil det kanskje være ting der som vil bare forårsake infeksjoner og infeksjoner og infeksjoner og store arr. Det er noe med det å møte blikket til Jesus midt i smerte, midt i at man har gjort noe feil. Så vår lille venn Malkus da, hvor ble det han? Jeg vet ikke. Kanskje han var der i tempelet når ypperstepresten skulle offre, i det samtidig som Jesus hang på korset. Så står jo ypperstepresten og skal gjøre sin gjerning i tempelet på det tidspunktet, og han står klar, og lammet skal slaktes. For det var jo offringene den gangen. Kanskje Malkus var der. Han var jo tjeneren, så kan hende han måtte bistå. Kanskje han var til stede i kulissene der. Kanskje Malkus var der når de hørte lyden av forhenget som revna fra øverst til nederst. Kanskje han var vitne til det. Kanskje han tok seg til øret sitt og tenkte, oi, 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 oi. Det er noe med å erkjenne når du har hatt et møte med Jesus, at det faktisk er et møte med Jesus. At det ikke bare er Jesus, eller han Jesus, men det er Jesus Kristus, Messias, den salvede, vår redningsmann, han som ga livet for at vi, hvis vi tar imot, ikke bare tror på det, men tar det imot, så er veien åpnet rett til Guds hjerte, til Fars hjerte. Og du kan komme til Gud akkurat sånn som du er, når som helst, hvor som helst. Veien er åpen, Jesus er veien, selv om han er veien, sannheten og livet. Jeg tenker på det, det er jo kanskje for sent det, og så liksom på en måte jeg tenker, jeg håper at Malkus ikke bare fikk et nytt øre, men at han fikk et nytt hjerte. At han fikk et nytt liv, at han fikk en ny start, at han fikk
lov til å bekjenne seg som den som tror på Jesus, at Jesus døde for alle oss, for at vi skulle få adgang inn i himmelen. Det handler ikke om gjerninger, det hjelper ikke hvor snill du har vært, hvor god du har vært. Det handler ikke om det, for som et menneske så har vi ikke sjans egentlig til å nå opp til en hellig Gud. Og så sier ja, men Gud, han kan må slippe meg inn i himmelen. Det er jo ikke noe, jeg har jo ikke gjort så mye gærent, det er ikke så farlig. Det er liksom, ja, men kun en liten dråpe av dine skitne tanker, eller din baksnakking, eller kritikk. Jesus kan ikke slippe det inn i himmelen, det vil jo forurense. Det er sånn som vannet bak meg her. Hvis du slipper ut gift av et eller annet slag, noe ureint i vannet her, så er det jo ureint. Og du får ikke tatt det tilbake igjen heller, og da er vannet helt ubrukelig. Og det eneste som kan rense oss, det er Jesus Kristus, og hans død og hans oppstandelse, Jesus Kristi blod, er det eneste som kan rense oss ifra all synd og all urettferdighet. Det er det eneste som er mulig, for vi klarer ikke det selv. Og så ser du på, kanskje på vannet bak meg, og så sier du, ja, det der var ikke mye rent vann. Nei, ja, altså, du skjønner bildet. Himmelen er et hellig sted. Og kan du si og tenke, ja, men jeg har ikke gjort noe så veldig mye synd. Vet du hva? Det står det at, hva er synd? Synd er at du ikke tror på Jesus. Det er det det står. Det står en hellig ånd skal overbevise om synd og om dom. Og det er at du ikke tror og tar imot Jesus Kristus, at du ikke tror på sønnen til Gud. At han har gjort det han har gjort for deg, at ikke du velger å gå på den veien som Jesus er. Når du velger å gå dine egne veier, så er det opprør, og det er også synd. Og da har du liksom, du kan ikke ta med deg opprør inn i himmelen. Opprør i himmelen, det skulle tatt seg ut det. Da er ikke himmelen himmelen lenger. Da er det en krigszone også. Det eneste som kan faktisk gjøre deg hel, og gjøre deg ren, og gjøre deg trygg og sikra, det er Jesus Kristus. Og når man tar imot Jesus Kristus, så står det i Bibelen at da blir man en ny skapning. Og en ny skapning er noe som aldri har eksistert før. Og denne nye skapningen, den blir født på innsida. Og der er Gud, og der er du. Og så gjør han noe nytt innenfra og ut. Det står at han skal gi deg et nytt hjerte. Og det er det som reiser inn i himmelen. Og den her kroppen, ja, det blir bare som et klesplagg som du skal legge av deg. Det er som å ta av seg romdrakta, og så reiser du den du er, det skjønne som du er. Den som du er skapt til å være, som er renset i Jesu navn. Du reiser rett til Faderen, og så får du lov å være i himmelen. Nå skal jeg avslutte. Jeg har ikke noe annet om hvor lenge jeg har snakket, men jeg tenker det er bra. Jeg er på en badestrand, så det kan jo fort skje at det kommer folk her også. De hadde ikke gjort noen ting. Men jeg skal avslutte. Men neste gang du leser i evangeliene, og du leser om når Jesus blir tatt til fange, husk på Malkus. Husk på han. Han fortjente ikke sin helbredelse. Han fortjente ikke sitt mirakel, et skapelsesmirakel. Han fortjente ikke en berøring av Jesus Kristus. Han fortjente ikke å kjenne handa til Jesus, han som er hellig imot huden sin. Han fortjente ikke å få satt det øret perfekt på plass igjen. Men det er ufortjent når Jesus gjenoppretter livet vårt. Og det gjelder deg og meg hele veien, så er det, du kan ikke gjøre deg fortjent til noe som helst av det her. Du må bare ta det imot og si takk. Ta det imot som et barn. Som et barn. Det er en sang som Bjørn Eidsvåg synger, og det er at som et barn blir du båret til meg, og som et barn må du overgi deg. Og det er der, barnslig. Sånn som et barn som tror at når det er lov å hoppe, at pappa tar imot. Du kan få lov å hoppe, og du skal vite at Gud tar imot. Nå skal jeg slutte, enda en gang. Nå har jeg sagt det flere ganger. Og så ses vi kanskje på søndag. Jeg tror det blir streaming, jeg regner med det. Kanskje fra en fisketur eller et eller annet sånt, men det får ikke hjelpe. Jeg skal ha litt grann fridager. Og som sagt, er du i området oppe i rundt Finnmarksområdet, så er det konferanse der til helgen. Og
vi skal da alltid finne en eller annen krok å henge deg på, en eller annen skuff eller skap eller et eller annet sånt. Vi har plass, det er lov til å samles inntil 200 mennesker, og det er ikke fullt. Så, men, og hvis du ikke har muligheten, og hvis du er en sånn som faktisk bruker tida ditt til å be, så er jeg glad om du ber for oss. Tusen takk til dere som er med og velsigner og ber for meg. Noen har vært utrolig, jeg er så takknemlig for de som har velsignet meg med, og at de ber for meg, og at de står bak meg og backer meg med det, og noen har vært så utrolig og velsignet meg også økonomisk, og tusen takk for det, Gud vet. Og jeg gleder meg til fortsettelsen, for jeg tror den blir bra. Ok, da trykker jeg på fullfør, og så får du ha en alldeles vidunderlig Jesusdag. Amen.